Gå og kjøp en ny røyke. Du vet at kupen er stengt. Hæ? Hvorfor det? For det er søndag. Igjen? Hva da, igjen? Tror du var ferdig med søndag for år, eller hva? Ja, whatever. Jeg får gå på bensinstasjonen, da. Sikker på at det er trygt, Anki. Du som ikke har mer enn 500 meter fra tomta, noen gang. Nei, jeg er ikke helt idiot, vet du. Jeg ser etter en bensinstasjon. Ja, det er 500-600 meter ned stien her, så kommer det til veien. Men bensinstasjonen er stengt nå, den. Du har ikke en røyk du å bo med meg? Nei, det har jeg ikke. Du, egentlig så ser jeg etter en sånn stor gule hytte som ligger nede ved sjøen. Vet du hvilken vei jeg går da? Ja, mener du hytta til han Tore, eller? Ja, Terje. Ja, han hisseproppen, han som er... Han er sammen med en dame fra Stavanger. Ja, jeg er hun dame da, og han heter Terje. Jeg er ganske sikker på at han heter Tore, altså. Jeg vet hva mannen min heter. Uansett, det er bare å følge veien nedover der, så finner vi det. Hei, Anki. Hvor er du nå? Jeg vet ikke hvor jeg er. Som ikke det var det jeg sa, vil du se? Terje, det er ikke løye. Ja, vet du hva? Jeg må gi deg sånn garnnøste. Så kan du begynne å følge den snora hjem. Det er ikke løye, Terje. Jeg har ca. 1% batteri igjen på telefonen lenger. Ja, men hva er det du ser rundt deg, da? Nei, jeg ser liksom noe sjø, men det er liksom ikke sånn strand som det pleier. Anki? Hallo? Anki? Hva var det for noe? Det er Anki som har gått seg bort på østsida. Jeg må bare se etter henne. Anki! Anki! Hei. Kanskje jeg skal bare... Hei. Du kan ikke gå her. Nei, det er det jeg skal bare lete etter kjæresten min har gått seg bort. Jeg skal bare... Ja, det hjelper ikke. Dette er privat eiendom. Ja, altså, jeg skal bare rett bort i veien rundt svingen der. Det hjelper ikke. Sorry, du får gå rundt. Vi snakker 30 meter her. Og... Ja, det er prinsippsak. Det er, hvis jeg slipper opp for en nå, så har jeg plutselig masse folk som skal drive og gå frem og tilbake her. Jeg gidder ikke det. Ja, men herregud, Tore. Seriøst, må du virkelig krangle med alt og ikke alle? Ikke bland deg det her, Lissi. Men du, hør her da. Vi har noe som heter allemannsretten i det landet her. Jeg ferdes hvor jeg vil, jeg, i strandsonen. Ja, så sant du ikke er til genanse for hytteeierne. Og vet du hva du driver med akkurat nå? Du generer meg. Ja, men det burde du tenkt på før du breier deg ned ved sjøen, da. Jeg har tenkt å gå gjennom tomta di. Du har det, ja? Ja. Ja, da får du ta konsekvensene, da. Ja, greit. Ha en fin dag, da. Ai! Ai! Ja! Jo, kom da! Jeg er vann på tomta mi, jeg! Hva er det du driver med? Kan ikke noen fordel hvis det står noen i veien? Hva skal du? Hvor er det litt av en hagesaks? Den ligger jo der. Jeg tror jeg har gått meg litt vill, jeg. Ja. Altså, jeg skal til en sånn gule hytte som ligger nede på stranden.
Og så er det sånn, akkurat en sånn butikk som ligger rett ved. Du, det tror jeg er på vestsiden. Men, men jeg kan vise deg hvis du vil. Ja, altså, det hadde vært helt topp, for jeg har gått noen timer, så viser jeg nå rett før jeg blir unnernært. Du, du har ikke en røyk, vel? Jo, selvfølgelig. Åh, takk, Gud. Tusen takk, herregud. Jeg var helt desperat nå. Ja. Og kule røyk. Ja, takk. Jeg kjøpte i Syden. Mm. Tore? Nei, men Tore, hva skal du nå? Jeg skal finne han fyren. Jeg må så ta meg resten av ferien. Ja, men slapp nå av, Tore! Jeg mener det. Han kommer til å falle av døren en dag. Hjertet bare går. Jeg må ikke snakke om mannen min. Helt like. Ja, men han har lagt seg ut med absolutt alle naboene her. Terje òg! Nei! Ja, jeg sier det til han, jeg. Bare ikke bland meg inn i det. Jeg prøver ferie. Det er akkurat det jeg òg sier. Er det sant? Ja. Er det for sant? Du er ikke forbi meg. Det er det jo! Ja. Jeg har masse slekt i videoen. Er det sant? Ja. Jeg så en sel her ute en gang. Oh, kult. Seler, om de er i slekt med hvaler? Nei, jeg tror jeg du tenker på hvaler også. Jeg er altså så grælende kjærlig på hva Tore holder på med. Hva var det han skulle? Nei, det var en eller annen fyr som gikk og rallet opp på tomten her, som han skulle ha tag i. Bare håper virkelig ikke at han havnet i bråk, liksom. Sikkert en av de naboene, da? Nei, jeg har ikke sett han før, jeg. En sånn skalla, liksom bleige fyr i sånn blå piqué-skjorte. Litt en hissig type. Å, herregud. Au, au, au. Så ro deg ned nå. Du er jo så stiv. Ja, det er for vondt, vet du. Au. Ja, nå får vi beholde oss unna til de har dratt, sånn at vi får den anmeldelsen de har lovt oss. Hva skal inn og gjøre nå? Jeg må tisse. Ja, greit. Ja, så nå er det plutselig greit. Ja, skal du klage på når det er greit også? Da blir det for dumt. Det er jo allerede for dumt, Terje. Du skjønner det. Hei! Hva er det du skal her nå? Hva er det du pønsker på her nå? Her? Oi! Fine blomster, ja, gitt. Prøv det! Ja. Prøv det! Ta med deg, da. En rose ditt er det siste du gjør. Å, ja. Ja. Ja, det var rett. Hvis du er ute i strandsonen her, da. Fri ferdsel her. Bare gå med en tur, jeg, i strandsonen. Jeg lov til det. Du kønter ikke meg, jeg lover deg. Jeg har drevet kampsport i mange år. Jeg, ja, sånn. Jeg bruker det, jeg lover deg! Ja, kom deg ut av armen! Få se, da! Ja, få se, da! Ja, kom igjen! Jeg advarer deg! Kom igjen, da! Jeg klinker deg ned! Rører du en... Prøv! Nei! Nå går du ut av armen! Hva er det som er? Hva er det som er? Slutt! Tore, ta deg skoene her. Herlighet. Jeg er ikke en jævla fjellgeit, liksom. Okay. Oi! Sånn. Å, takk. Sånn, det er den gule ute der. Nei, men herregud, Terje, må du holde opp! Tore, du òg! Er det mulig? Er du flau, jeg?